Ja, det är så väl, Símun. Jeg har skilt her at Salmaner har vært tema her i Ebenezer, det sørste tøyene. Og skal helst også være at jeg synder fremiver. Så jeg har valgt at lese en av salmene opp. Annars er salmaner 100 i tale, så til noe tror vi. Selv er det alltid at salmaner i Bibelen er spennende, en fascinerende bok, som faktisk kan komme mennesken til hjelp her, til trøst og okka, og eisen til glede og i ødlen livsens virskiften. Jeg har alltid særlig gått i de salmaner som er kallet for salmaner og hatt her ferien. Mitt landet her det stender at jeg litt i egen munn opp mot fjøtlen og henne, at kvene skal hjelpe min komme. Hjelp min kommer fra Herren, som hever skapt himmel og jør. Ikke skal han lete foten eka. Ikke skal han blunta at han som værer til. Altså salmeren er et døme om individet til anstakka menneska som råpar neia råp, eller som søker god. Og du finner østene til i salmen, ta menneska og i øynsem og i sorgsøker, du finner østene mennesker i salmen, ta i gleden streimar iver. David sier i salmen 103, det renner ut av steg på munnen, ta han menneskelige tala om han for skutsjene. Og samme forfatter David, han skriver salmer til han helt nere i Kolletjattlaren. En psykologer er ganske sagt at David han salerlig oldergavektig, jeg vet ikke. Men jeg halder bare at salmen så omedelig ærlig. Og hese salmen har hatt her ferien, jeg litt i egen munn opp mot fjallet til salmen 121 til individet. Den neste salmen, det kollektivt, det menneskene løyder sammen. Her stender i salmen 122 og vers 8 at jeg var glad for at jeg sagt var vimme, vit. Nå er det slett ikke jeg, nå er det vit. Vi skulle fære i hus Herrens. Så standa ta føder okkara og i porstrun tøynon Jerusalem. Jerusalem velbygde staver som folk kjem saman og i her 18 her færatid, 18 Herrens, etter lov og Israels, a prysa navn i Herrens. Du her domstolar, her stolar for hus, sette for hus Davids. Bygge fri over Jerusalem, velgengst tøymen som elskar til, fri røyina for murartøynar, trykte borgontøynen. Så sier han, fyra brøren tøynen om vi kunne gengas vel, så ikke tar fri. For at huset i Herrens godsakkar skal gengas vel, så søker jeg til som godt er. Her er det menneskene som kommer sammen og i fellesskapet og velger å søke god. Guds ord tar seg om det individuelle, det personlige sambandet som mennesker har med god, som omgående kan bli en erstatning av fellesskapen. Da vi kommer sammen her, som et likam, vånan, det burde det være Guds, Guds sier Guds sein. Da vi kommer sammen her, ja, så kommer vi øyne sammen, vi to individuelle, som vi nå ennå får heva i kjotten og i bagasjen til okken. Salmaner hava allar de relationer som vi kunne øymåne, allar hoksande og avhoksande situationer til mennesker. Folk som opplever djupaste og svaraste og mørkaste sorgene, det løyder ofte til salmaner, for jeg finner trøsten her. Det her sorgen, og her glede. Jeg minns at meg sier en av vimme, for nekken når han sier, om man må si alt det vimme, at
Den deia sorgen, hun var så nemmere at håndtere enn den livande sorgen. Og Guds, eller salmaner vittjera, begge til det deie og til livande sorgen. Hva mener han så vi i hesten med til han sier om det deie og livande sorg? Ja, han tar seg om brottnar relationer. Av mennesker som har fyllt sammen, knappt ikke fylltjast mer, du relationen er brotten. Og hva er brotten? Du er deien kommet inn. Men han så avklarar, han så nemmer på tammata, så borsker som deien er, så avklarar deien. Men det er verre ved det livet sorgen. Da vi det regulert føler til at vi er svitjen av en. Hon er nekve verre å komme forbi på hans sorgen. Jeg var glad over det sagt av Rimme at vi skulle fære i hos Herrens. Så nå tar seg ut om fellesskap. Nå hva er det grunderleie for fellesskapet, for det kristne fellesskapet? Grunderleie for det kristne fellesskapet, så det som er så Jan, vi går så det er ljøs, det tar seg Johannes er brev om, han tar seg om ljøs, for vi kunne oppleve samfellet, altså det kristne samfellet er også sanna tøytninger som ljøs inn i myndene. Det han sier er god til ljøs, og til ikke myrker og jom. Sier vi det var samfellet han lever myrkeren, så ligger vi og drar oss selv. Men så sier han videre, men lever vi i ljøsen, ikke han er i ljøsen. Så samfellet hvor annan, og ble Jesus her, sånn han sier, han ranser oss fra alle synd. Hadde vært sier meg så mye, at samfellet, fellesskapet, er en spørninger om en tilstand som finnes i ljøsen, som er god sjálfur. Det er nesten en åpenbering som kan til. Hitt, som jeg leser i Guds ord om samfellet eller fellesskapen, til Guds dård, sambart Johannes evangelium, 16. kapittel, da Jesus byr sina høvesprestabøn, og hun ligger i middelen til heilige kveldmåltøyna og et semane, og han visste akkurat hva det la for framman, så byr han en bøn. Den bønnen er kallet for høvesprestabønnen, og onker hever samanlukna Johannes 16, har sagt om Johannes 16, at hvis henda bautjen er en halvdjedomer, så er Johannes 16 halvdjedomeren inni i halvdjedomeren. Det er som at tryna inn i det aller høyligaste. Det er frelsaren sjálfur som talar og ingen annar, og lærersmannen sitter rundt om og lusta. Hva sier han? Hva sier han så i Johannes 16? Og i bønnen han byr. Og etter som du vil lese her, så er det tre bønner evner han legger fram. Det er tre ting han byr for. Det første som frelsaren byr for, det er at han byr for seg selv. Jeg halde det er størst å huske, og det er ikke skilja at han som er god i rødlen, Messias, god åpenbærer over halden, og eisen hei et bønnerløy, og at han først begynner å bygge for seg selv. Men han bruk for å bygge for seg selv, så har vi 1000 for mer bruk for å gjøre det. Da han bygger for seg selv, så bygger han for lærersvennen som er rundt om han. Han inkluderer tar i bønnene, til malbalken nummer 2 for bønnene, til hese lærersvennene som har hørt han, om jeg har givet ham en årtøyt, og tar av skilta og fæta det, og heimen over hæta tar, og så videre, så videre. Og så fer han herfra til den 3 malevne for bønn, eller malbalken. Han sier, jeg blir ikke bare for Jesus. Jeg blir ikke bare for Jesus som sitter han om her, og hører det som jeg sier. Jeg blir også for ødelen tøymon, som i åren tørre, for å komme til trygg var med. Jeg er ødelig innfattet ut av bønnen, i høvesprøst av bønnen. Vi er ødelig inkluderet.
Så sier han at det alle må være høyt, og så to feir efter mer. Men jeg do ikke skilja den øynløkka som er med feir og soner, men jeg synes ikke bare ut fra skriftene at det er en øynløkka av en slugga dimensjon, at det ligger lengt utenfor det som jeg do er skilja. Han tåsar om dårdene som jeg heier tja til Arne Heimer var grunnt av. Jeg er i feiren og feiren er mer. Så ber han at alt det som kommer vi til trykva han skulle være øyt. Ja, kosse av hver nivå, så sier han, øns og to feirer til mer, og jeg er i tøym, at det skulle være øyt. Det er et størst mål å sette. Og så spyr man seg selv, hvordan kan det alle seg gjøre? Ja, han sier, dårdene som du har givet mer, henne har jeg givet tøym, for at det kunne være øyt. Jeg vil sitere deg fra treet. Dårdene som du har givet mer, har jeg givet tøym, for at det kunne være øyt. Det vi gjør når likelen er til dårdgods, som er det som kan knyta Guds folk sammen. Hvis jeg kan spyrre en spørning, hvis jeg kan provokere oss hinter og si, hvis du fikk en penne og en bløyant og papur i håndene, og fikk 5 minutter, å skrive hvordan du skiler godsstort, hva det er for nek. Hva er det du skriver? Jeg kan godt si, innrømme bøyna veien at det har vært en stor avbjørn for meg. Så hvis du føler deg sinter for deg har rent teologisk at for å skrive hva et ord gods er, ja, så er det velkommen klubben. Men det er ikke, jeg får bare et øyla vakt, og jeg kan mynte av hva Guds ord er for deg. Du er faktisk ligget der utenfor mine fattige evne, men jeg har bare inntrykk av det er her som god bor. Her antar alt av hans herre dård, og det ligger utenfor det som er skyldig. Og det nærmeste jeg kan komme og si at det dård gods kan ikke forklares som opplevas, og må opplevas, og så er det som er skyldig skriftene, så kan hun også opplevas. Ikke bare i dårdene, men han er opplevas også her jeg gjør. Så sterkt taler Guds ord om det kristne fellesskap. Det menneskes grunnleggende problem er til at ødel hava synda og tar man fattast dårdgods. Men hver enska tøyinger sier at all have sinned and have come short. Altså, det er som man røkker det ikke, eller man nær det ikke. Og då ligger det 8-4, og det er fattig igjen. Ofte er det også om teknologi og sånn her. Men hver hentlager vi bruker det som ikke funnes for 34 år siden, og som vi slett ikke kunne huske oss at vi er for 8. Men for 4 år siden sakna i ånden av oss da. For det, da vet Anna ikke hva det var for det. Så det er det sånn ekon ting som her vi goda gjør. Jesus sier her at jeg vil at her som skulle ta som to har givet meg feir, være sammen med meg, for at jeg skulle sutja dård min. Og Moses sier, han har akkurat det samme avbjøring, han har også på fornemmelse at dårdgods er et eller annet som er omedelig størst. Og han spurte God om han ikke kunne slippe sutja dård. Han ber om lov til å slippe sutja. Og det som så for fram er synder, virker kanskje synder gata først og sånn, men jeg har inntrykk av at han fikk lov til å smakke alle synder av det. Guds ord sier så at det som ikke eier å se, som ikke eier å høre, som ikke kommer opp i nøkken i menneskens hjerte, ikke nu fæta, det er gøy med god tøymen, som elsker han. Vi gjør en åren, for jeg venter atle, så synes jeg at ljøse og dården er så grundalega for en samfunnet og årsens sanne dården. De første kristne stendet om, de helt utrolig fast, vi lærer apostlene, og vi samfunnet, vi breibrådningene, og det helt fast, vi bønner.
Akkurat som det stendet at det var alt sanna sammen av øynene sted. Vi vet at det at spyrja jo etsøkner mot de kristne i Jerusalem, at han har samkommet med å sette stål, og at apostlene ble høytter av myndeløykene, og da kom jeg atter til deg heilav og fortalte om høytten. Det stendet da i 4. kapitlet i Apostelsøvnen, og vers 24, at jeg lytte av øynene hjertet opprett søgn. Det lytte opp sine rød av øynene hjertet. Jeg har alltid opplevd dårgods, og det var ute i ljøsene. Livet vidt i ljøsene, så han i ljøsene. Ja, så det som jeg skilder da, så samfunnet her. Altså, fer man ut i sølvskinnet, så plutselig ikke bor et sånn, men så ljøs her. Så leser det vi her som at først ut i ljøset, ut i dørdene, så finner vi på en annen, som kristen, som tryggvande menneske. Men god ljøset, det ikke mørker i hånd. Men det kan være ikke mørker i mer. Og hva gjør det så vidt her? Og ikke lov vi lært meg, det det, at hele anden kan ofte minne meg om mørker og synd. Og mest nok, så det så i henne ande, frestaren, salarfløtjen. Han har også ofte minnet meg om henne synd. Så kunne jeg spyrre sjålene, hva det hent i det arbeidet hos sammen. Men det hadde ångene gjørst, det fedder alt om å gjøre. Men det er så rævlig måneder av, da jeg salar fudgjende minnet til av, det som skal efter, og det anden minnet til av, det som ikke som det burde være. Det alltid konstruktivt. Det god minnet, det hele andre minnet til denne synd. Så det for at få det ut i ljøset, god i ljøs og ikke myskere i hånden. Få det ut i ljøset, få det ut av venen og firegivet, som David sier, særlig tanne finner misbruk sine firegivet, skuld sine fjalta, særlig tanne her, som Herren ikke råkner synd, som ikke vil svike i hjertan. Så Guds ande minner ångene akkurat synd, for jeg tror ikke dere nye, det er alltid, for jeg letter det opp. Det er øvrigsynd, det er en ande minn. Han er et enda mal, da jeg minner til at han er synd, det er akkurat, og tror ikke det er langer nye. John Bunyan skriver i Polakunsferien for mer enn 300 år siden. Og til det jeg lyser henne, så er jeg også, ja, det er ikke hent i mer enn 300 år, og vi lever en ekkelig moderne av høyme, men da jeg ser man omkjemmer, så er ikke nytt under søl. Det er grunnen til problemet er akkurat det sånn. Menneskene ganger her av hjørnet her, og sånn er og tog hun er deilig. Vi er stadigvæk bare dust. Som Abraham sier. Affærene tja kristen og påløkningsferien er undergangsstaden til den himmelska stegen. Opplevde jeg mengt og mykje. Og en av forrente hans gjorde en djevel som kallas for Apollyon. Og han stekker rundt så spyr kristen hver affær. Han sier, jeg er av undergangsstaden og jeg er ved til den himmelska steg. Og det domte så Apollyon ikke, og her får han samtala fram i middeltåren. Og da Apollyon sa at han ikke klarer at få kristen borte fra sin samføring, så begynner han å spøyre han, å spotte han, og han gjør det, vet du hva han gjør det? Han begynner at minne han av alt det skøyva som han har gjort i liv. Han går vel lenge syndere gustar for at truste han i. Han er akkurat det som akkaren gjør. Frøster. Og da han er avleveret alt sitt syndere gustar, og han er sånne lenge og akkare, så sier kristen, ja, alt det her passar, som du sier her. Og det er så regnet nekk at det som jeg har gjort, som du slett ikke nevnt. Alt det som du sier her, det har vi fortalt for kongen og noen, herren noen, og han er 4 meg alt. Og alt det som du ikke nevnte, det har vi også fortalt for noen, og han er også 4 meg til.
Da blev Apollon pura sansaleiser av øy, og han leip av Kristus, og her får han bare deg fram. Han som fyrirgjør meg miskjør mine, og grøyer at det sjukertøyner, han som løser løytøy fra grøven. Det kristne samfunnet er gode ljøs, og ikke myrker i øyen. Og hva merker det av gode ljøs? Det merker jo av Jesus, at Jesus er ljøs. God er åpenbærer i holdt, og han kallar seg sjálvan fyrir ljós heimsins. Ongen som tror av meg skal gengu i myrkri, sier frelsaren. Og da Paulus opplevde å få eie av Jesus, da hendte det, han sier nesten at jeg har ikke finnet evangeliet fra mennesken, men bøyleis vi åpenbæring fra God. Han ble stekket over Damaskus veien. Han ble stekket over på tammaten at et ljøs skal inn fyren som tyktes det var bjerstare enn sol. Og han ble slid ned, bokstavelig. Og da han åpnet egen, så han ikke til han var blind. Det som hendte her at Damaskusveien var til, at han opplevde ljøs. God bor en ljøs som er oatkomelig for oss, og til det som det man kallar for dårdgods. Men hese mæveren av Paulus som var ved til Damaskus, han var oppvandrer vi jødadommen, vi ødlom profetien om Messias skulle komme. Han kjente profetene, han kjente Moses, han kjente Solomon. Han kjente alt det som var skrivet om han kommende Messias. Og han var ferdig langere i jødadommen enn alle jammalder, falskesyn. Han brente fyrt. Men knappt ble opplevd han noe som kjelka igjen. Det blir en sekt, og han sier en sekt med jødene, som var ferdig å fortelle til at Messias var langt kommet, og jødene hadde vrekket han, givet han opp til romverger, som hadde tid som Messias, og hongt han opp på en kross. Det var så anstikkelig for apostelen for Paulus, at bare ha tanken om at Messias, som alle jødene så frem til, han skulle dødge en vanærlig en deg av en romersk kross. Det passet i overhøvelsen i hans teologi. Tar høyte mynden av Messias som en herre og en konkur som var herre i en hver situasjon. Og hesen honker av en kross. Det var så blasfemt, det var en godspotten. Han gjorde alt hva han kunne for jeg forfylte sier kristen. Og han fikk de lisenser som skulle til for jeg fikk ut om rydtje for jeg forfylte deg. Dette var en høytande måte til røyne lærerne om Messias. Og han trodde at han forfylte en bøltje av mennesker, en religiøsere sekt og så. Men da han kommer av ved til Damaskus, og at det ljøs og lyser for honom, så får han en spurning. Det er personer som setter en spurning til en person. Det er en ren individuelle spurning. Og spurningen er ikke Saul, hvor forfyllte du de kristne? Men spurningen er hesen, Saul, hvor forfyllte du meg? Hvor søker du at mer? Han tror at han forfyllte en bølge av mennesker. Men her var spurningen, hvor forfyllte du meg? Han var blinder, og så sier han, hvor er du, Herre? Og sverre vær, jeg er Jesus, han som du forfyllte. Og det var harskt at det er sparket mot i 8. Du kan prøve å sparke mot knappen av det. Det er ikke spennende. Da sier vi han, det var harskt at det er sparket mot i 8. Og han røstes her og forflyttet under byen, og var blinder når jeg der til affeksjonen. Men langt åren han nærmere for ur Damaskus, ta stendet da, at han teppte jødene her, ved at han prekvei ut fra skriften om at Jesus var Kristus. Hva var hendt? Jeg vil si at alt hans teologi, alt det som han visste om jødene, som framan undan hei vært renkene, det var han jo vent av rattene, så han sa alt det her som leser Lukas 24, 8 Kristus ikke har løy hetta, og så genge inn til dårdsøyna. Alt det ser han jo. Og han iver seg ikke ut i at han får atter til Jerusalem, for atter jødene er vendt om.
Og da kjente han jo som han som var forfylgjaren. Men han fikk jeg vite, han fikk så sannlig å sutja til at så einfalt var det noe heller ikke. Hese mæveren som han stekket Damaskus Sven sier øynestane i brøven så leis, at det som var mer vinninger, alt det som han har sett æresund i, som har betytt så nek for han, alt det som var mer vinninger, fra det gamle livet, det råkner nå for tap, samanlukna vi det som mer verst. Han bruker vinninger og tap. Det matematikk. Det kan minne råkenskaper lære. Det er et iveskått, så er det vinning. Det er et underskått, så er det tap. Det som er mer vinninger, har vi råknet for underskått, og jeg samanlukna vi det som nekk mer verst. Og hva er det så til? Til å kjenne Kristus Jesus Herre min, for hver skuld jeg har mist alt. Og så får han enda vujer og sier, samanlukna vi til å kjenne Jesus, sier han, så råkner jeg anna, ikke bare som tap, men han sier råkner som skap. Borstekast. Det som vi kører brennestøyene. Han samanlukner det, sier. Samanbor vi til å kjenne Jesus, og alt anna, alle høyre og i høyre, alle materielle og akkurat hva det er samanlukna vi å kjenne Jesus, at med det som skap. Han har opplevd dårlig Guds. Og det som fariseeren, som har forfyllt samkom Guds, har lagt navn til flere av brøven, og nå gjør det kanskje 13 av brøven, og nå gjør det som ent. Så en ting kunne gjøre meg med ut. Så er vi fellesskap nå, vi samfunnet der heila, som virkelig gjør meg ut. Bare så ikke at jeg nere i morgen, det gjør øyne meg ut. Jeg husker om det er som åren som er av Damaskus, 17 er en sjåfer. Her er hverst sol, eller stjøttene sjåes i flere dier. Og tar hadde ikke til navigationsutgjørende som skip hava i det. Og hvordan bultet litt han fyrir meg, det vidar vi, det er li skipråd av Malta. Og han søttene var flottet sammen vi gjør en fengen i Italien, og tar narskas Rom, og da stender at jeg kommer fra Rom til några tømmen heila ved Modotømmen. Og så stender det at Paulus sa at det gleddest han, og han fikk mot av nødt. Vi kunne ikke oppleve at han var misset mot, og var motleis. Men da han sa at heila, så gav han mot seg, det løser seg at halda av. Det løser seg at blå vi. Hese mauren som lekker navn til den fleste brøden, eller flere brøden, og i Nødja testamentet. Han sier et syndrom Øystein hva han er ved jøkken. Han forteller en av stedet om hva han er blitt tortureret over, støyne over, han er litt kjipråd, han er ved vant, han er ferast i avun, vant i avun, vant i øyemørk og så videre. Han forteller han er ved opplevd å være strøve og møye, mengan i nottarvøke, og i hunkre og tosta, og i første, kalter og nætjen. Hetta var ikke løyengar som han opplevde kroniskar. Han var ikke alltid svenker, han var ikke alltid kalter. Men så slegger han seg at se at hesson øtlun har vi til som kvønte gjør meg ofri. Nå tar han om en kroniska løying som er her natt og det 4 timer dag. Skjeder, hon helter omkan at se at hesson har vi til som kvønte gjør meg ofri. Omsorgene for øtlun samkom. Hatt er størst. Og så det sier han, hver er veiker, og han eisen er veiker, og hver er verdt av alt avstøyd, og han tar brenner i mer. Hva sier han til? Det var en som har sagt til han av Damaskus vennen, Saul, hvor forfyllte du med? Og han opplevde det, at det var valgt en avstøyd, da jeg var veiker, så rakte det han personlig.
Og dette er et dømme om at alltid såleis øyer likame å fungere, at da en limer løyer, så løyer alle limene. Hvor forfylger du med? Det er med du forfylger. Så jeg sier det vi likam. Og Jesus tog seg ved lærersvannene Arne Løy, så brukte jeg myndene av vindtrænen og grønene. Jeg er vindtræet, og tog er grønene. Og jeg har vært en av minst til å være en sa vindstelkar et land, vindplantasjen i Spanien, og jeg legger meg til at vindtrø, det så ikke kjærlig imponerende ut. Vindtrøen har ånga stamme, så det er kanskje sammenlåknes vi grann eller øyk, her du har stora stammer, og så växer grønnene ut fra, faktisk vindtrøen er jo hever ånga grønner, nei, og så hever ånga stamme, viren, grønnene er bleitar, og til litt 90 vir jo en vindtrøen, bortsett seg fra øynene, det kan bære druer, det kan det brukes til. Det kan bære frukt. Men er frukten ikke her, så undertrø, her kan du bruke til også fornuftigt. Du kan smøye husbord ur det sånn. Det kan du altså ikke gjøre. Vinter kan ikke bruke til lega som helst. Det kan bruke til å bære avvekst. Og tek du grønnene er vekk av en øygetreie, så stedet stammen etter. Men tek du grønnene er vekk av en vindtreie, så er det ikke så treie vekk. Det forsvinner. Så da Jesus sier, er vindtreie og tid er grønnene her, så sier han, hvis tid forsvinner, ja, så forsvinner jeg. Så einfalt det her. Mynden er øyligast der. Han som er i mer som er i ber nekvann avvøkst, sier han. Du er skilt fra mer, så kommer du dit og ikke gjøre. Han sier ikke det, man får funksjoner, reduserer jeg 50%, men han sier skilt fra mer, så kommer du dit og ikke gjøre. Jeg er vindtreie, og tid er grønnene. Jeg har aldri færrest enda vesene her, tankene fra vindtreien og grønnene, og man har en sikkert det knøtt, og jeg har spjalt tankene som jeg har båret til tikkene morgen, og hvert hus som er ombå her, og vi bønner at Herren skal sikne land dere, og folk dere, og at vi en av freden kunne oppleve en andelig vakning, for vi kunne komme ut i ljøset, og sitte god i ljøset, og ikke mørker i honom, og vi kunne oppleve å sitte ljøset i ødelen ljøs, det er ljøset som Gud sendte i hendene heim. Jeg er ljøs heimsens. Han som tror meg skal ikke gjenge mørker, men han var ljøsløsen. Så lest hele i frelseren til alt han enn i det. Gå feir, takk for at du gav oss høve å møtast, og saunast om te og om 20 år. Gå Jesus, takk deg for at år om te øyne kom av mine løy. Takk for det som fortalte meg om frelsa. Og det har gjort alle brøyting og alle mån på et tøy og havanlegg. Takk deg for. Vil du vi åkne det og sikna året til hjørstene, eller det bonas i hjørstene og det blir jo til et evet liv. Høyre åkken, sikna åkken i Jesu navn. Amen.